Hei sammen alle sammen, og hjertelig velkommen tilbake til en helt ny vampyrserie her på kanalen min. Jeg fikk egentlig et veldig genialt tips I forrige uke. Det at fangene mine, de kan få barn, så slipper jeg å hente flere simmer. Men altså, jeg har... Eliza! Jeg har så lyst til å ha henne som en fange, altså. Hvem det jeg har nede her nå? Vi har Victor og Lily Feng. De skal vi bytte navn på. Myla Munch. Mortimer Gott. Adya Gupta. Hun har ikke noen sånn morsomt Halloween-navn. Jeg burde egentlig stikke noe. Altså, nå sitter jeg bare og tenker hva jeg skal kalle alle folka her. Myla Munch. Altså, det liksom som i at hun sitter og muncher mye, liksom. Victor og Lily blir da byttet over til Fang. Og Eliza Fangcakes. Men jeg har ikke... Og det godt det jo sånn typisk... Jeg trenger ikke gjøre noen gang, liksom. Men du... Adya Gupta. Fankeren skal finne på ditt navn, da. Jeg har ingen idéer, altså, på hva jeg skal finne på hva hun eventuelt. Så det mulig hun blir satt fri. Eventuelt at det blir plasmabaggen min, og så blir de andre vampyrene mine. Vampire gang! Ulempe med at jeg har så mange folk I kjelleren at tida går ikke fremover. Det går så sakte. Det går så sykt sakte, fordi jeg får ikke sånne superspeeder. Kjenner jeg Eliza? Det gjør jeg ikke. Hvor det hun bor her? Jeg kunne jo dratt hjem til henne. Så det blir litt kidnapping, men... Kanskje vi skal gjøre det? Vi stikker og kidnapper Eliza. Bare vente til det blir mørkt, for jeg har ikke lyst til å dø I prosessen. Da våkna jeg opp. Det kjente ut som om det var en evighet, fordi det gikk så sakte på grunn av de under her. Åh, Gud! Jeg skal så bli bitt akkurat nå! Se på papyr. Hvorfor står den på engelsk? Tving til dyp drikking. Kom igjen da. Plass med baggen din der nede. Kan du gå? Kan du gå? Catherine! Hun trenger frokost, ok. Og så hadde jeg vært Myla der, så hadde jeg bare løpt. Jeg hadde løpt med en gang. Så happy hun der da, for å bli spist. Å herregud, der ble jeg bare helt borte. Men du, Victor Fang, kan du turn into vampire? Åh, Gud, lille hat meg. Turn into vampire... Jeg var så overrasket. Det skjeden til dere andre også. Du neste mann, du vet det. Bitt fett. Det var så sad, Victor.
Neste mann. Det Mortimer Goth. Vampyr, turn into vampire. Du neste mann, turn into vampire. Og så vi kan ha Adja nede der som en sånn plasma bag for alle sammen. Åh, ondskapsfullt plan. Stakkar. Bare kom du, Caleb. Og du kan... jeg tror vi bare skal ta så jukse... Altså, jeg skal bare lagre først og fremst. Jeg tror kanskje egentlig at jeg burde ha installert Pregnancy Mod for det her. Lily Feng, kan du Pregnancy? Ma. Ok, jeg vet ikke hva jeg drømmer akkurat nå. Ok. Ok. Hvor mange beber vi skal ha? Litt blank. Ja, bare ta random. Og gravid med trillinger. One male and two female babies. Altså, shit. Ja. Mortimer, får vi gjort det samme med deg? Vi kan egentlig bare ta det på Myla. Han litt utro med Catherine Sina. Nei, vi to skal ikke ha noen barn sammen. Åh, jeg burde ha lastet med Pregnancy Mod for akkurat det her. Men i stedet for å dreve og tulle med deg, altså Victor og Lily får noen trillinger, så det mer enn nok. Du ikke Caleb. Hvor Caleb? Der Caleb. Kan vi gå og dele vampyrkunnskap? Du skal bare gjøre til en vampyr også. Å, kult. Nå har vi masse sånne kraftpoeng vi kan ta av dette på. For det er snart så vi går opp i nivå her også, faktisk. Da går vi opp til første vampyr. Kult. Skjer. Ok, da blir hun også en vampyr om noen dager. Det er slik at hvis vampyrer ikke vil drikke plasma fra simmer, så kan du spise en plasmafrukt eller drikke plasmapakke. Men det kjedelig, så det gidder vi ikke. Skal vi se vampyr? Be om vampyrtrening. You need to train me, mentor. Hvorfor kan du ikke trene meg? Train me! Vampyr. Åh. Boring. Kan vi... Åh, vi burde ha gjort det her før. Vennlig. Be meg se på stjerna. Kanskje det litt moro. Jeg har ikke tenkt over at du driver og løper rundt i pyjamasen senere. Kan vi be om vampyrtrening nå? Yes. Kan du gjøre det? Fordi du trenger litt trening. Du egentlig ikke så veldig flink. Du bare tror det. Kan du please? Kan du gi hun vampyrtrening? Catherine Sena nå første vampyr. Hun blir stadig mektigere for hver natt hun går. Sørg for å lære noen nye vampyrkrefter. Oi, der sank vi fort. Beseire tre vampyrer i kamp. Hvordan får jeg gjort det? Vampyrsparring. Men først. Kan vi gjøre noe kult her?
Trollbind. Få en annen sim til å falle I transe. Når et offer beveger seg for fort, eller ikke vil slutte å snakke, eller Catherine har lyst til å få en sim til å falle inn I en katatonisk tilstand, av andre grunner det bare trollbindet vedkommende. Boring. Månens barn blir sterkere om natten. Lett. Uimotståelig søvn. Kjedelig. Manipulere livskraft. Få evne til å trekke livskraften fra andre simmer, eller gjenopprette livskraften hos simmer som har... Hvordan fungerer det? Lås opp makt over selve livet. Trekk livskraften fra andre simmer og gjør dem mottakelig for andre vampyrkrefter. Beskytt dem Catherine elsker. Hun elsker ingen. Så... Eller frisk opp bytte hennes. Nei, det der hører skikkelig kjedelig ut. Vampyrsøvn øker kraftøkningsraten når man sover, og gjør at Catherine sover bedre. Altså, det ikke noe problem, for vi har ingenting å finne på I løpet av dagen. Men vi må velge en sånn der svakhet. Vi kan jo også ja, disiplinerte okkulte, bruke mindre vampyrenergi. Det trenger vi hvis vi skal bruke så sjukt mye av det. Så, ja, og så må vi da vi skal ikke få skyld av å drikke av andre. Kanskje ukontrollert vesing. For da gjør det sånn Det liksom ikke så irriterende, egentlig. Tynn hud skal vi ikke ha. Til vanvød søvn. Catherine kan bare sove I kister. Nei, herregud. Ujemt søvn. Kraftøkning reduseres under søvn. Ja, da tar vi den veselyden vi. Det går helt fint. Jeg kommer til å tape så det synger nå, for jeg har nesten ikke noe energi. Vi gjør det en til. Hvor finner jeg det? God, hvor finner jeg det? Ja, der stakk han av, så det egentlig helt greit. Kan du da gå inn her og spille på den? Kan du gå og øve? Vi burde egentlig gå og legge oss snart, men jeg har lyst til å utnytte natta litt lenger. Fortsatt like forferdelig også. Prat med Vlad. Jeg lurer på hvem som bestemte navnet til Vlad. For det alle kaller det for bare Vlad. Altså let's face it liksom. Men prat med Vladislaus. Hvem bestemte det navnet? Produktiv duell av en bra kamp, bra sparring, selv udødelig vampyr må trene på teknikkene sine hvis det ambisjoner om å bli den ene. Hva sto det her oppe? Kom til nivå 3 I kirkeorgelferdigheter. Nå kan Catherine spille temasanger på kirkeorgelet. Jeg vet ikke om dere tenkte over det, men det var liksom sånn helt grelt spilt, og så kom den beskjeden, og så ble det bare mye bedre med en gang. Det skulle vært sånn I virkeligheten også. Eller egentlig ikke, fordi, ja. Det hadde vært sånn sykt, du så alt en sånn bar over deg, som forteller deg hvor god eller dårlig du på en ting. Ja. Skal vi se her. Det egentlig ikke så veldig mye å finne på her, egentlig. Nå venter vi jo egentlig... Ja, fankeren, nå glemte jeg Liza. Åh. Ja, det, jeg risikerer ikke det nå, for det... Altså, sola på vei opp her nå, liksom. Altså, der går månen. Altså, jeg risikerer virkelig ikke å dø for Eliza, altså. Det hun ikke verdt. Kom til nummer 4 I kirkeorgelferdigheter. Nå kan Catherine spille kinosanger på kirkeorgelet. Det greit. Hva du vil? Le manus. Ja, jeg vet som sagt ikke hva jeg skal finne på, altså vi venter litt på de nede her. Skjer liksom ingenting med de, de vil jo ikke sove, ikke noen ting. Ja, finne på. Du tørst da, så kanskje du skal gå ned og drikke litt av det, ja. Vampyr? Nei, det får vi ikke lov til. Fordi vi nettopp har drikket av hu.
Drikk plasma, tving til dyptrykking. Nei, vi skal ikke dit. Jeg vet hva som skjer da, for da stikker alle fangene mine av. Hun trenger næring av lavt tørstnivå. På tide å finne neste måltid. Hun har gått til latt seg, så da Lily hater meg så mye fra før, så vi kan bare gå og drikke litt med av hun. Tving til dyptrykking. Nei, greit. Greit. Jeg går og legger meg. Jeg gidder ikke det der. Hvem er det? Ja. Flott. Glad. Nei, men vet du hva, folkens? Jeg tror kanskje at jeg avslutter denne episoden her, for jeg har ikke peiling på hva jeg skal finne på i dag. Så jeg kom sterkere tilbake. Det lover jeg. Vi venter egentlig bare på ungene til Victor og Lily, og at de skal bli vampyrer hele gjengen, og Eliza. Jeg må prøve å huske i neste episode at jeg skal få til Eliza. Men uansett, da vil jeg takke for meg. Beklager igjen for at det ble litt kort episode da her. Men jeg håper at dere har en fin dag videre, og så ses vi snart igjen. Ha det bra!